Japan og Tyskland. Og så har vi Anders Jakobsen, 153. Han var den nest siste som fikk gjøre et prøvehopp. 12. mann i går. Og her er det et veldig godt hopp av Anders Jakobsen. Han varierer veldig, det han har gjort nå de siste rennene i karrieren. Men dette er strålende av Jakobsen. Og 19 kommer opp hos fire dommere, 204,5 meter. Ja, det er viktig at han får til hopp nå. Han varierer som sagt på trening også, men her treffer han bedre. Og det er mer rytme og balanse med en gang han kommer ut. Det handler jo om at han får tråkka riktigere også ned. Og Anders over 200 meter, det liker vi. Anders er jo nummer 9 på verdensstatistikken med 230,5 meter. For øvrig det samme som Jøkelsøy. Og her får han, som jeg sa, 4 ganger 19. En dommer gir 18,5. Og Norge er plutselig i førersetet før Østerrike kommer. Og 396,1 poeng.